Willen wir heim? Sie ist keine Aufschrift. Wo ist der Sulfdammer? Fjord, das hat weniger als 0 Grad. Die Tug, hele mannskapet. Alle ble torturert. Og skutt. Jeg var den eneste som klarte å komme meg unna. Men så ikke meg. Nå setter jeg uskyldige mennesker i livsfare. Vi har egentlig ventet på det. Jeg har innsett at dette ikke handler om meg lenger. Hent alt vi har av bandasjer, ullundertøy og pledd. Du vet hvem det er. Men om noe som er mye større. Du heter Jan. Jan Bålsrud. Men du som er så flink på kart. Kanskje du kan vise meg hvor Sverige er? Der er vi. Det var langt.